Hei, Tjekkien! Velkommen tilbake! I dag skal vi få hensvisning og se Lashit-Skinets mot Mountfield HK. Statistikk. Oselashi. Maxspill. 23.81%. Utvisning død. 86.96%. Tekning. 52.75%. Mountfield HK. Maxspill. 28.57%, utvisning død 85%, og tekning 48.81%. Fordelen i maxspill går til Mountfield. Uvisningen går til Oselashi, og Oselashi også har fordelen i tekning. Og min presjon i denne matchen er 4-3 Mountfield for overtid. Ok, så det alt for denne videoen. Gjelder å prøve med dere, og vi sees neste gang.